Nye Audi e-tron har nye sånne virtuelle speil. Der må vi sjekke ut. På utsiden her sitter to sånne kameraskup. Fordelen med det at det blir mindre luftmotstand, og ikke minst så blir jo bilen da 15 cm smalere enn om det sitter vanlige speil der. Audis ingeniører påstår at med mindre speilhus, da, altså kamera i stedet for vanlige speil, så skal du få 2-7% mindre drag, som de kaller det, slik at hele luftmotstanden blir mindre i bil. Og så er det en annen fordel her, at det gir mindre vindstøy. Her ser vi rett inn på en 7-toms OLED-skjerm som sitter i dørsida på hver side av bilen her. Litt vanskelig å forholde seg til egentlig, for jeg føler litt at jeg er vant til å se ut. Jeg ser hele tiden på kamera og ikke nedi i døra. Og jeg mister litt sånn der dimensjon av å, når du ser ut her, så har du naturlig nok et mye større videre orienteringssyn enn om du nødvendigvis skal se nedi dørstolpen. Jeg føler meg som en amatør, altså, når jeg skal prøve å rygge inn her. Jeg mister oversikten. Prøver å se tre forskjellige kameraer, ryggekamera på hver side. Ja, ja. Får vi håpe det parker seg selv etter hvert. Skjermen her er veldig lyssterk. Utrolig skarp og fin, det skal den ha. Samtidig som jeg kan også gå inn videre inn i styringssystemet her, på MMI-systemet, som det heter. Og her kan jeg stille forskjellige grader av mørkere, eller om det skal være lysere. Her har vi også forskjellige funksjoner, sånn at motorvedvisning, det betyr at den har et litt annet synsfelt i kamera. Kantsteinvisning er veldig praktisk, det vil jeg anbefale absolutt å ha på, for da gir det et mye bredere, videre synsfelt. Spesielt viktig når du skal lukeparkere og ikke knuse de der 20-tomsfelgene som sitter på denne bilen her, da. Og hva koster dette her systemet her da? Jo, det koster 16.500 kroner. Og spørsmålet er det verdt det egentlig? Jeg vil ikke ha betalt for det. Det er sikkert kult, men jeg synes at det er et vanlig sidespeil. Gir et mye bedre utsyn, mye bedre oversikt. Og du kan prate på at det kanskje gir mindre luftmotstand og sånn, men vi vet at luftmotstand er bare viktig når du kjører fort. Kjører du fort med en elbil, så tapper du batteri så veldig fort allikevel. Så nei, jeg ville nok ha hatt en knapp på et vanlig sidespeil. Og så synes jeg det faktisk er et paradoks at her sitter to kameraer og to skjermer som bruker strøm i en elbil.